Kan du tenke deg en jobb som virkelig betyr noe, der du kan bidra til å forbedre menneskers liv? Jeg heter Bjørn Pedersen, og for 30 år siden startet vi Diatek Monoclones. Her i Forskningsparken bygger vi nå den nye helseindustrien med unik produksjon av biologiske legemidler til behandling av kreft. Nå styrker vi teamet vårt, og du kan bli en del av Diatek-familien og være med på å skape noe stort. Sammen skal vi realisere visjonen om Oslo, The Life Science City.